Hei, Lars. Hei på deg. Jeg jobbet i en barnehage en gang, og da pleide jeg å si hei på deg, tjukk og brei. Men det gjelder jo ikke deg da, Jan. Det var i en annen tid, det kunne du ikke sagt i en barnehage i dag. Nei, det var veldig, veldig interessant også, fordi for en stund siden så gikk jeg en tur på Vålerenga, og så kom det en barnehageklasse forbi da, og så sa hun tanten, det heter ikke det, hva heter det, barnehagekonsulenten eller barnehageansatte? Ja, jeg er usikker. Ja, jeg er usikker jeg også. Jeg er usikker på alt, Jan, alt. Så sa hun til barna, det noe som heter guttefarge og jentefarger? Altså det noe som heter guttefarge og jentefarge? Og så sa alle barna, ja! Og så sa barnehagekonsulenten til barna at nei, det stemmer ikke, det ingenting som heter det. Da skjønte jeg at ting har forandret seg litt da. Ja. Så Men jeg tror fremdeles at det rosa og blått sånn teppe til nyfødte på nyfødteavdelingene. Det før de kommer i barnehagen og får fortalt at slik det ikke. Nå kan altså gutter ha rosa og jenter ha blått. Ja. Så sånn det. Og nå skal vi snakke om 20 til 30. Perioden. Jan, la oss snakke om sex. Ja, uunngåelig sammen med deg. Er du interessert i sex? Ja. Det fordi at du et menneske, det da. Men du er klar over at trær også knuller? Ja, det har jeg lest faktisk i den lille boka om livet som du har skrevet. Men du skriver det akkurat som du sa det nå. Ja. Men du skriver ikke, du kommer ikke med noe. Du går ikke dypere inn på det. Nei, så det må du gjerne fortelle meg. Nei, jeg ønsker ikke det. Det et sitat fra en venn av meg. Hun sa at også, skal vi se, det helt til å begynne med i boka faktisk, det et veldig, veldig fint sitat som knyttet opp til dette her med lalalala, her vi da. Livet skal være godt for alle, for ingen her for alltid. Og det han som også da, han som sa det her sitatet her, også til knulle, plutselig bare et annet sitat, men det var godt det men også. Men trær vil også ha det godt. Trær vil også ha sex, Jan. Du må da skjønne at trær også vil ha sex. Men hvorfor begynner du å snakke om sex med en gang vi snakker om 20 til 30? Ja, hvorfor gjør jeg det? Det første du skriver i boka endelig et eget liv. Ja. Nei, altså for nå skal man være seg selv fullt ut. Ja, fordi dette jo den andre fødselen. Den første fødselen jo når du kommer ut av mammaen din. Og dette den andre fødselen, det når du kommer ut av hjemmet ditt. Nå skal du ikke lenger være det dine foreldre mente at du skulle være. Ja, fordi foreldrene våre har jo ofte en klar oppfatning av hvordan vi skal være. Nå det over. Nå må du bli deg selv. Og det jo den store utfordringen. Og kanskje også ikke bare i forhold til foreldre, men også i forhold til tilpassningen du har gjort gjennom ungdomsåra for gjengen, for å passe inn på skolen. For nå begynner frihetskampen om deg og din egen frie vilje. Alle individer, alle som måtte ha liv i seg, må til en viss grad tilpasse seg for å få mest mulig næring og for å være trygge. Og det vi gjør som barn, at mange av oss dessverre tilpasser oss alt for mye. Vi blir for snille, for beskjedne, vi lar de andre få viljen sin. Og vi sier, vi har mest lyst til å si nei, men sier ja, ikke sant? Eller vi har mest lyst til å si ja, men sier nei. Altså, det noe med at vi tør ofte, og mange av oss ikke å være oss selv nok. Eller vi sier, hva vil du? Ja, eller hva vil du? Ja. Ikke sant? Hva vil du? Vi tilpasser oss. Og poenget at, og det som den fantastiske muligheten, når du får din andre fødsel, jo nettopp at endelig så kan du selv bestemme hva du vil og ikke vil. Men det for de av oss som har vært for beskjedne, som har gitt for mye etter
vanter for foreldre og andre, gjengen, som du sier, kamerater, venninner. Det veldig, veldig vanskelig, da, fordi vi så vant til det. Ikke sant? At vi har overlevd ofte ved å smette unna, ved å liksom være utydelige og være beskjedne. Men jeg kjenner meg, jeg må bare kaste inn at jeg kjenner meg jo veldig godt igjen i det fra akkurat den perioden at jeg begynte så vidt å sette noen grenser. Men da møtte jeg jo også noen i nær familie som sa, hva det som har skjedd med deg, Jan? Ja. Du har blitt så vanskelig. Ja, eller den klassiske replikken, og du som var så snill. Ja, det var faktisk det var. Du var jo så snill. Du var så snill, Jan, og du var så snill, Lars. Og da hadde noe kokt over for meg, så da ble den overgangen veldig sånn brå for de rundt, ikke sant? Men jeg jo ikke på plass i det nå som jeg 54, snart 55. Nei, men mer. La oss si at du var det 15% den gangen. Nå det kanskje 85%. Tydelig. Jeg kunne jo ikke snakket om det en gang. Nå går det an å reflektere over det. Nei, fordi skal du bli et selvstendig menneske, så må du også kunne sette grenser for andre. Altså, andre setter hele tiden grenser for deg, men du må også lære deg å sette grenser for andre. Og da må du være tydelig. Og tydelighet handler først om å være ett med sine behov. Hvis du har lyst på bløtkake, så spiser du det. Hvis du har lyst på et kvinnfolk, vel, så koser du deg med det. Vedkommende må jo vinne, hva da? Ville da? Eller hvis du har lyst på et mannfolk, så koser du deg med vedkommende. Altså, hvis du vil det du vil, altså du skal gjøre det du vil. Fordi det ikke noe egoistisk i det, men poenget at det her handler om tydelighet. Og det handler jo om noe, Jan, som ofte kommer til oss om natten først. Veldig mange du klar over det? Ja, når du ligger og sover. Ja, i drømmer. I drømmer. Ja, for da kommer det undertrykte opp. Da kommer den undertrykte opp, og da kommer ofte det opp som en djevel eller en satan. Og da det Lucifer, lysbæreren, han som kommer, Lucifer kommer av lysbæreren, han som kommer med lyset. Det høres jo veldig positivt ut. Ja, og det det som det interessante, for mytos jo opprinnelig, ikke sant, fra paradiset, hvor Adam og Eva lever i paradiset, og så kommer da Lucifer og sier, spis av det eplet her, spis av kunnskapens tre. Og kunnskapens tre jo egentlig en kunnskap om seg selv. Ja. Og det det som rart at kunnskapen om seg selv anses som være noe ondt eller negativt. Det veldig, veldig merkelig. Da. Det riktig, så det det som liksom den undertrykkende, kontrollerende biten av religionen. For å bli dum og følge oss, ikke gå i dybden. Ja, dessverre. Det en del av fordi det klart at når du i paradis, så der alt fantastisk. Det ingen utvikling. Du trenger ikke å utvikle deg. Alt fantastisk, alt har stoppet opp. Men denne djevelen kommer ofte til det som en drøm. Det gjerne den djevel Lucifer, altså lysbæreren. Og han, hun, eller hva slags kjønn vedkommende har da. Det jo 56 kjønn, og så det mange Lucifer har skjønt. Men vedkommende kommer til deg, og du synes at nå snakker om han som en han-person. Nå må du ikke krenke. Nei, unnskyld, jeg skal ikke krenke. Nå blir det også disse 54 andre Luciferne i helvete blir krenket nå da, jeg beklager. Men han kommer til deg en drøm, og når han kommer mot deg, så jeg husker jeg drømte når jeg var veldig ung, at jeg gikk ned i en kjeller, alle dørene i kjelleren var stengt, unntatt en som var oppe, eller halvåpen. Jeg gikk inn, og mot meg kommer et skrekkelig ansikt, det skumleste, farligste, ondeste jeg ser i mitt liv da. Og jeg våknet opp, og selvfølgelig var jeg veldig redd, følte skikkelig angst, men så skjønte jeg at herregud, det jo meg selv, det min egen styrke som kommer til meg. Men jeg var så redd for min egen styrke, for å bli et selvstendig menneske, at jeg hadde gjort han til en demon da. Så det faktisk, han kommer til deg med lyset, med deg, med kunnskapen om deg. Han kommer med, og det styrken din, det aggresjonen din, det seksualiteten din, det livskraften din, det hele deg da. Altså, det som undertrykt. Jeg tror veldig på det du skriver om dette i boka di også, for dette 10-året i livet. Og det passer meg, det treffer meg veldig, veldig godt. De første 4-5 årene av mine 20 år brukte jeg jo på å finne meg selv sånn på riktig ordentlig, og så kom jeg jo ut av skapet som 25-åring.
midt av i dobbeltskapet. dette, ja, Ja. ikke sant? Ja, og du kom ut som homse, ja. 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 Og så brukte jeg de 5 siste årene av det 10-året til å passe inn i det. For da skulle du jo inn i en ny greie hvor Det som var din virkelighet. Ja, men, Det er det som er- men da skulle jeg også Da kom jeg jo inn i et miljø hvor det var en del forventninger, trodde jeg, ikke sant? Man skal være sånn og sånn i homsemiljøet også. Og så måtte du bruke en del år på å finne deg selv i Ja da. det også, da. Ja da, homsemiljø er ikke nødvendigvis noe enkelt miljø, men hvis du er homo, så er det greit å være i homomiljøet. Ja, Altså, det er liksom det er det. Ja, men Men det er jo mer enn det. Det er mer Ja da. komplisert enn som så. Ja, da er jeg enig. Men poenget er jo det handler om tydelighet. Fordi når du blir sterkere, når du møter din egen styrke, som jeg sa, livskraft, aggresjon, seksualitet, men også da kan du kjenne på sorgen og hele greia. Altså, du blir en tydeligere person, og du blir mer en sexy person. Og folk vil ha sex med deg. Vi kan si at som ung, da Ja, fordi du blir tydeligere. Ja, fordi tydelighet er sexy. Ja. Utydelighet er usexy. Det er så, og du trenger ikke nødvendigvis å se ut som en modell eller pornogutt eller pornojente. Har du noen tanker om hvorfor det er sånn? Hvorfor er tydelighet mer sexy enn utydelighet? Ja, men bare avslutte. Nei, du trenger ikke å se ut som en fotomodell eller en gutt eller jente fra en pornofilm for å være sexy. For du kan være se helt annerledes ut. Helt annerledes enn alle disse idealene vi driver og kjører på. Alle som er og likevel være veldig sexy. Nettopp fordi du er tydelig. Nei, men tydelighet, Jan. Jo, men tydelighet handler om det handler om energi. Rett og slett. Og energi er tiltrekkende. Altså, det er jo sånn at insekter og fluer og den slags, de går mot, ikke sant? Hvis du tenner et lys i mørket, så går de går mot lyset. De går mot energien. Og det er ikke bare insekter som gjør det, eller dyr, det gjør også mennesker. Det er derfor, ikke sant, vi går mot det vi oppfatter som er suksess, penger, ungdom, seksualitet. Altså det er som lyspærer vi går mot, fordi det er energi. Jeg kom på fordi jeg var for noen dager siden så var jeg i en eller annen sosial setting sammen med min elskede mann. Ja. Og da møtte vi noen nye mennesker. Jeg ble veldig engasjert og fortalte noe som jeg holder på med. Og du vet sånn, når du blir så engasjert at du på en måte glemmer alt, du tar ingen hensyn, du er masse energi og veldig selvsikker. Og det sa han, når vi kom hjem, så sa han, det var så flott å se deg når du begynte å snakke om det. Og så tenker jeg, det var fordi jeg var sikker. Da var jeg helt sikker. Det var ikke noe vingling. Jeg er ganske vinglete, nemlig. Nei, altså, så jeg sliter jo med det der. Enda. Jeg tror det der med å være svak og sterk, dum og klok, altså etc. Vi vingler jo hele tiden mellom disse tingene. Poenget er jo at slik jeg ser det perfekte finnes ikke. Jeg har hatt sex med mange mennesker. Jeg har vært en hore. Aksepterer du det, Jan? Det går veldig bra. Det går ikke inn på det at jeg forteller dette. Nei, da har du vært tro mot deg selv og god mot andre. Men nå forsvant jeg. Hva var det jeg skulle si nå? Nå forsvant jeg litt i mine egne tankerekker her. Du har hørt om oljesjeiken som var redd for å falle i egne tanker, ikke sant? Det er den eneste vitsen jeg kan da. Jeg falt litt grann, nå falt jeg ut, men det med å jo, det var det med perfekte, det var det. Sånn var det, det med altså, som sagt, jeg har hygget meg med litt med damer da, men ikke så mange, men en hel del mannfolk opp gjennom årene, og jeg er stolt av det, jeg er stolt av å være hore. Men poenget er at vi trenger flere horer i det norske samfunnet for øvrig. Ja til horer i Norge.
ikke et flott slagord? Ja. Og da, hore definerer du da som en som har mange seksualpartnere? Det som lett på tråden, da. Ja, og villig. Som lett på tråden og villig. Ikke som tar betalt for det nødvendigvis? Hvis de har lyst på det, det jo greit for min del, men, men helst ikke, for det blir så dyrt for oss andre. Så det dyrt med prostitusjon i Norge, vet du. Men poenget at Gud, nå falt jeg ut i jo, det har med styrke. Jeg har ligget med noen få damer, jeg har ligget med få menn. Dette har jeg til og med fortalt om på NRK i beste sendetid, så for mange en del år siden. Men poenget at det perfekte finnes ikke. Altså den perfekte mannen finnes ikke. Det perfekte kvinnfolket finnes ikke. Den perfekte relasjonen finnes heller ikke. Men som jeg sier, noen ganger så oppnår man noe som nesten perfekt. Noen ganger. Og det er da livet veldig vakkert. Når dette sånn nesten, kanskje en veldig sjelden gang noe som perfekt, men det varer veldig kort, noen minutter eller kanskje noen timer, så det over. Men stort sett oppnår du noe som nesten perfekt. Og så går det også over. Og sånn livet bare, da. Så fordi ingen perfekte, du kan se ut som sagt en pornogutt, pornodame, og likevel det et eller annet som feil med det. Hva kan være feil? Det kan være at du har for stor nese, eller at tissen din for liten, eller at du for vid nedentil hvis du kvinnfolk. Altså det alltid et eller annet, hvis du skjønner. Men kom du til denne innsikten, erkjennelsen om at ingenting perfekt før du ble 30 eller der omkring? Eller altså, hører det eller det noe som Nei, det har kommet etter hvert som jeg ble eldre. Ja. Fordi det ville jo vært fint å komme til det tidligere for å lette på byrden litt. Slappe litt mer av. Jo, men jeg enig. Nei, altså det går jo mer på det. Og du helt sikker? Ja. Det ingenting som perfekt. Og jeg har jo også hatt et forhold i mange år, og jeg veldig, veldig glad i ham, men det veldig ikke perfekt. Fordi han klarer ikke å være perfekt, og jeg ikke perfekt, og relasjonen blir heller ikke perfekt. Men det jo det å erkjenne at sånn det, og så man likevel glad i hverandre. Fordi Skyt inn bare. Jeg tenker for meg, jeg bare sitter og tenker samtidig som du snakker, og det jo at for meg må det perfekte være å ta så mange riktige valg som mulig. Altså hvis jeg skulle lete etter noe som viktig og riktig for meg, så det akkurat det da. Og så vet jeg jo at jeg kommer til å ta noen feil valg, og så avhenger det ikke bare av meg heller. Uansett hvor, fordi som du sier, alt jo ikke perfekt, så selv om jeg har valgt det som jeg tror perfekt, så altså, jeg føler, vi har så kort tid at vi må ta riktige valg. Jeg føler på en måte at jeg har overhodet ikke noe perfekt liv. Dessverre så har jeg har litt penger i banken, men jeg har dessverre ikke 100 millioner i banken. Hadde jeg hatt 100 millioner i banken, sendt på Høyre og fått skattelette. så dessverre. Men poenget at jeg føler også, for å følge opp det du sier, at jeg har alltid vært tro mot meg selv. Jeg har ikke alltid klart det. Noen ganger har jeg svekket meg selv og sagt ja, der burde sagt nei, og nei, der burde sagt ja, ikke sant, som vi snakket om innledningsvis. Noen ganger har jeg det. Men jeg har stort sett vært tro mot meg selv. Da jeg var ung, så trodde jeg at jeg skulle finne en ung, pen mann, blond, blå øyne, fra en såkalt god familie, jålete tenkt, men sånn var det nå, som liksom jeg skulle bli sammen med, og vi skulle være sammen resten av livet da. Men så traff jeg jo aldri en sånn blond, blåøyd, pen ung mann. De ville av en eller annen grunn ikke ha meg da. De ville ligge med meg, men de ville ikke ha meg som kjæreste, dessverre. Vel, det jo bedre enn ingenting. Og det bedre enn onani da. Noen lever et liv i onani, som du vet. Det har jeg i hvert fall sluppet. Kanskje det var skremmende? Var nok det. Men da tenkte jeg at ok. For verbal? Ja, sikkert. Da tenkte jeg at det aldri noen fordel i senga å være for verbal. Det faktisk usexy. Fordi, legg merke til da må man finne dyret. Ja, fordi når man sammen med folk man ikke har hatt sex med før, så skal man helst snakke minst mulig. Hvis du snakker mer, så blir det aseksuelt.
Men poenget var at jeg tenkte at ok, jeg får den blonde Blåøyde. De som ser ut som om det var liksom de andre som vant krigen, hvis du skjønner. Altså det er veldig mange av de på Frogner. Jeg skrev faktisk om det i Aftenposten at jeg skrev en kronikk om Frogner i Dagbladet for noen år siden, og da nevnte jeg det her med på vårparten så kommer alle disse kabrioletene frem, disse blonde, blåøyde menneskene da, og jeg lurer liksom på hvem var det egentlig som vant krigen, hvis du skjønner. Og jeg husker jeg fikk noen rasende innlegg, og jeg skikanerte blonde folk, og så videre, og så videre. Altså, helt uten humor, hvis du skjønner. Jeg anklaget meg til meg, du din jævla jøde, og sånn, ja, men nå er jo ikke jeg jøde da, men det er en annen historie. Men det jeg skulle si var at da den blonde, blåøyde, deilige gutten ikke dukket opp, så tenkte jeg, jeg har ikke lyst til å leve et liv under nye, så det har ikke jeg lyst til. Jeg tenkte for heller bli jeg hore til jeg finner noen, og så ble jeg hore. Og så lå jeg med vanvittig mange menn i veldig mange år, til jeg da fant kjæresten min, og som jeg er veldig, veldig glad. Jeg har vært sammen med i veldig mange år. Nå har jo vi et åpent forhold da. Det kan jo være litt hore ennå. Jeg sier ikke sånn 27% hore. Det beste av begge deler. Altså et perfekt forhold. Hvor mye, altså blir 27% hore, hvor mye er det igjen til ekteskapet da? Da er det kjæresten da, da er det 73? Ja. Jeg tror det er sånn, det kan være noen ganger at det bikker over litt igjen. Ja. Men du har jo vært mer ordentlig enn meg da gjennom livet. Ja, så det er... Ja, på utsiden så på kan utsiden, det fortone seg sånn. Oi. En engel på utsiden, og jeg har jo kommet bort til dingsen her, en engel på utsiden, de er vel innvendig. Ja. Nei, jeg er ikke... Men hva skal vi si at det er ikke uskylden selv. Må vi gå mot avslutningen av denne episoden? Men er det ikke det, Jan, fordi du har jo den der gamle mytoset om bare komme noe du også. Ja, men jeg bare fortsetter. Det er en veldig velskrevet bok. Ja, det er velskrevet. Og jeg har klusset i den. Ja da. Da er jo i gamle dager har vi dette mytos om ridderne søk etter gralen. Ja, og dette var et beger som Jesus drakk av under nattverden. Altså når han satt med disse disiplene, da er det berømte maleriet til han Tjo og Hei, jeg kommer ikke på navnet akkurat nå. Og det var selvfølgelig veldig heldig. Så disse ridderne, de drev og liksom bakstøtt rundt omkring i stor del av verden for å finne det. Jeg regner med at de red på hest, det fantes jo ikke Teslaer den gangen. Eller så i hvert fall de forurenset, i hvert fall ikke da. Unntatt med hestemøkk. Men de fartet rundt omkring i verden til de skjønte en ting. Hva skjønte de da? Ja, det... Her står det. Ja. At gralen som de leter etter er deres egen sjel. Ja. Eller det man måtte oppfatte som sjel da. Ja. Deg selv. Altså det som er deg. Riktig. Ja. Og vi har jo blitt såpass gamle at vi kan si at for meg, fra jeg var ung av, utdannelse, jobb, penger, til og med det å finne en kjæreste, det var underordnet, fordi jeg følte at jeg kjente meg ikke igjen som ung i måten jeg var på, og måten jeg så ut på. Så jeg tenkte at min viktigste jobb var å finne meg selv, og det føler jeg faktisk at jeg har klart. Og når jeg kom mer dit, så kunne jeg også være åpen for en kjæreste da. Men da, ikke sant? Og da setter du meg på det som jeg tror du skriver om her også, og det er jo i gode råd-veien, er jo at man må finne ut hva man vil. Ja. Skriver du om det? Ja. Jeg tror det. Jeg bare tenker tilbake, så tenker jeg at jeg visste hva jeg ville. Allerede før 20, da ville jeg jobbe med radio. Så begynte jeg å gjøre det, og hoppet av videregående, og begynte å jobbe med radio, og så i 20-årene så ville jeg jobbe med TV, og jeg ville jobbe, ikke sant? Jeg ville noe ytre, og indre så ville jeg jo finne kjærligheten og komme ut av skapet og sånne ting, og så fikk jeg gjort det. Men det er mange jeg møter nå
i utdanningsløpet og i slutten som ikke som går på en utdannelse, men de vet ennå ikke hva de vil. Nei. Og jeg har jo venner som har slitt i det der nå opp i 40-50-årene også, at de ennå ikke vet hva de vil, og da blir alt veldig mye vanskeligere. Det blir mye vanskeligere å finne sin egen frihet uten det. La oss da avslutningsvis bare snakke om noe vi glemte litt, det her med kjærligheten. Hvem er du og kjærligheten? Er det der TV-en er? Ja. Har du noen du er glad i? Er noen glad i deg? Dette er de utfordringene, vet du. Og så har vi det neste, hva er det? Er du den single som alltid kommer til å være det? Ja, er du det? Blir du den som går i et forhold som var livet ut? Jeg håper det gjelder deg, da. Nå har jo du et forhold. Men du ser, jeg har laget små kryss her. Først har jeg laget et lite kryss på har du noen du er glad i, er noen glad i deg? Og det har jeg på en måte, det har jeg. Og så har jeg krysset av på ender du opp som den seriomonogame som går fra partner til partner? Det er ikke deg. Jo, det kan du på en eller annen måte si, men nå er jeg forhåpentligvis i mitt siste forhold. Men jeg har jo på en måte jeg har jo liksom kjærester. Jeg har hatt kjærester. Ja, jeg har glemt det. Jeg har ikke drevet og horet rundt sånn som deg. Nei. Litt. Men jeg har kjærester, jeg. Hva er galt med deg, da? Jeg har kjørt liksom den ordentlige veien, da. Seriemonogami med litt attåt. Helvete, altså. Jeg husker ikke disse kjærestene dine. Hvem var det? Men vi kan snakke med en annen gang. Og så, hvem er du og kjærligheten? Er du hun eller han med alle elskerne og utallige one night stands? Ja. Det er en. Elskerinnen, hun som alltid er nummer 2, og som han besøker når kona og ungene skal gjøre noe annet. Huffa. Ja, og så må jeg få lese den siste, dette er den verste. Det er jo noen som hører på som er der da. Men er du kanskje den fortrolige vennen, selve Urias-posten i kjærligheten, han ingen vil ligge med, men som alle betror seg til om sine sex- og kjærlighetsproblemer? Det er selvfølgelig ikke noe hyggelig, men man kan veksle litt inn i dette området her da, Lars Daniel, gjennom livet. Men det er jo forferdelig det der. Men altså, ok, for å si det enkelt og greit, men hvis du er den fortrolige vennen, vær så snill, kjøp sex da, så du får deg noe, ikke sant? Og gjerne dra til utlandet, for der er det mye enklere, og der er det også mye bedre. Det er veldig synd å si det, men ja, det er jo, jeg skal ikke umiddelbart stemme i Lars Daniel her, men med noen forbehold. Men det er jo et eget program i så fall. Nødvendigheten av prostitusjon. Ja. Nå må vi stoppe, Jan, for nå blir det veldig synd. Jeg beklager at det må i hvert fall inn i gode rammer. Ja, det må inn i gode rammer. Pensjonsordninger og det som hører med. Takk for nå. Takk for nå, mine damer og herrer.